Du synes jeg oppriktig synder om Jan Fredrik, og blir faktisk litt lei meg for å bidra til nok en prematur release. Jeg ikke synder på deg. Går det bra? Nei, det er bare engasjement for fiskinga. Det er bare engasjement for fiskinga. Det er ingenting med det. Like bli. Sett vi I gang igjen. Ta finn fra hoven, Kurt. Ta den for meg. Gnissen nå. Åh! Se på den da! Se på den da! Fy faen! Ta den ned I vannet så vi kan... Jeg må få lov å... Legger du den ned ved døver når du blir da? Nei, men det står det I... Ja, det var litt skål. Du så kjapp! Jeg skulle jo holdt den opp så jeg hadde fått den foran kamera. Fy faen, Hun mister den, han bare sender den ut. Jeg får ikke vise den I kamera. Og de veier faen over 3 kilo, og det bare for at jeg sure. De må gå med spinner for å få fisk. Jeg tar det på skikkelig måte. Vi mer enn fornøyd og avslutter fiske. Men opplevelsene står fortsatt I kø for oss. På vei tilbake til sivilisasjonen tar vi oss tid til en aldri så liten valsafari. Tenk hvis valen kommer opp litt rett foran båten. På Grønland finnes det mengder av både pukkelval, vågeval og finval. Vi har spottet en pukkelval som vi prøver å lukke til oss med å snakke val. Ja, vi må snakke val. Ja, så fatt har gått opp her nå. Jeg hadde lært meg fillet da. Fy fader, ass, det det gøyeste! Det nærmest du har vært. Skal vi vente en gang til å se om han kommer opp? Jeg har bare lyst til å fortsette og fortsette. Den kommet. Du god, ass! Fy faen! Det en fornøyd Kurt som har fått innfridd en stor drøm. Grønland har innfridd forventningen, og litt til. Sweeter when you came in, living too long on the same side, and my car's too close to my chest. Og flytte før jeg spyr på deg. I threw away my date in ABC, started believing in you and me, so here I stand with my heart in my hand, asking you, asking you. Baby, come tell me. This could be your baby, come tell me. What a good thing that all be that something special. Be that someone special. Det här är Grönland. Woo!